jeg synes scenografien her helt konge. Jeg synes den blir dritbra. Det liksom så enkelt, direkte, in your face, monumentalt. Det liksom, nesten litt sånn Vigeland-aktig, synes jeg. Oh, wow! Ja, oi! Men du må jo være dødsnervøs. Det første sendingen. Alt står å falle på deg. Ja, det Du vet det. Litt av nerver, jeg klarer over det. Det ikke alle som kjører direktsendt talkshow på NRK1. Skavlån jo live on tip, synes jeg. Det viser at rosiner forbudt i Romania. Hvorfor det? Jo, det sånn, Ceausescu. På grunn av Ceausescu? Da vi klare til første program. Ja, da. Yes. Alle gjestene bekreftet. Vi får Marianne Auli. Jeg har snakket med Stavanger fengsel og Kjell Alrik Schumann. Han kommer også. Han kommer med politieskorte rett for sending. Det veldig kul. Vi må prøve å sette han litt på plass og være litt sånn her Viggo Johansen-aktig mot han. Liksom bare kjøre han litt, tror jeg kult. Topp. Jeg trenger noe som skjer i studio når Marianne Auli her. Har du noen ideer? Ja, jeg har en jævlig visuell idé som jeg tror blir ganske kul. For hun husker jo tydeligvis så sinnssykt godt hva som skjedde i 1993. Så jeg har lagd en konkurranse som heter Skjedde det i 1993? Altså greia at hun sitter inne i kvitt- eller dobbeltburet med sånn bøsser. Og så stiller du spørsmål. For eksempel, Rosmarie Køhn blir Norges første kvinnelige biskop i 1993. Ja, det riktig, Marianne. Så sier jeg, ja, det riktig. Kjører du sånn gameshow? Ja, så har vi masse spørsmål, og noen som ikke riktig, da. Ja, det kult. Ja. Vi går for den. Kult. Har du landet reportasjen, Mari? Nei, jeg tror det blir veldig kult. Jeg tenkte at siden kriminalitet en rød tråd, så tenkte jeg at jeg tar med en gjeng fjerdeklassinger på Klaas Olsson. Se hvor mye vi klarer å bøffe. Altså, stjerer. Er det kult? Det kjempefrekt. Nå trenger jeg at dere jobber litt med den åpningen, og så, ja. Ja, kult. Ja, det skal jeg gjøre. Hva du begynner med? Jeg sier... Lyrte. Ja. Jeg må bare en ting. Jeg bare legger meg ut at Steinar blir veldig deigete når han sitter. Han blir veldig deigete. Kanskje han skal stå gjennom hele sendingen. Det en veldig bra idé. Jeg får ikke langt for mer å ete på, så... Du, den reportasjen din, blir den sexy? Jeg blir kanskje ikke sexy, liksom. Jeg skal på Klaas Olsson med en gjeng fjerdeklassinger. Men kast den da. Jeg er nødt til å ha noe grensesprengende. Jeg er nødt til å ha noe sexy. Det er ikke helt på tema, da. Men jeg leste et sted at 84% av nordmenn faktisk får ut til å snakke om sex med kjæredyrene sine. Kjempebra. Sex og dyr, det er rette som faen det. Hver gang Skavlan har sex og dyr i sine sendinger, så går seertallene rett til himmels. Ikke sant? Topp. Skal jeg gjøre det litt sånn drøyt, eller? Drøyt er bra. Hei, Stine. Hallo, Klaas. Hallo. Står til. Ja, fint. Går det fint med topp 10? Ja, det går bra. Jeg har ikke fått sett det. Jeg har bare hørt mye bra om det. Det er ikke så fallet det, da. Men det er reality nå på lørdag, så burde du se. For der kommer det mye bra gjester. Kan jeg love deg? Ja, ok. Så kult. Og du har sending i kveld? Ja, første. Så det litt sånn nerver. Du kjenner pulsen går litt sånn. Har du prøvd med pulsmåler under sending? Det er ganske... Åja, sier du det? Kan du sjekke etterpå hvor gikk pulsen opp? Ja, det skal jeg teste. Så fin du er da? Jo, takk for det. Takk for det. Sponsa, eller? Jeg har fått... Dressmann, gått til Stine. Living large. Det er ikke det. Nei, da har jeg fått 4 dresser, da. Dressmann, ja. Det er ikke lov, det. Hva da? Det er ikke lov av sponsing i NRK, vet du. Etisk regelverk, det er... Kostymen fikser det der. Ja, men du må jo ha Rico Vero eller Kamikaze eller noe som sponsorer. Nei, kostymen fikser det. Sier du det? Du må ikke... Altså, det er sånn Britta-greie, vet du. To program, og så er det rett ut hvis noen får snusen i den der. Ja, ass. Bruk å nevne det, så kanskje det er bare... Nei, jeg slåter jo hans store nå, jeg, så... Skal jeg prøve å se på 8-10 på lørdag? Ja, fint. Lykke til, da. Ja, vi snakkes, da. Jeg tror det er jævlig kul å begynne rett på tema. Og da har jeg en på hund TV2-reporteren som ble antastet. Ja. Hva sier du? En TV2-reporter ble antastet på Karl Johan i helgen. Nå har heldigvis Jon G. Bernander flyttet tilbake til Kristiansand. Det er veldig morsomt. Ja, det er kult det. Ja, det er fint. Det er... Da har vi selgeroni på NRK og sånn. Ja, det må vi ha. Ok, men da flytter jeg inn i teksten, ikke sant? Så jeg, definisjonen på kriminalitet er forbrytelses- og utbredelse i samfunnet, og en handling som rammes av straffelovgivningen. Og så kommer vi til å ta vitsen her. Jeg tenkte å bare sprite opp litt på slutten. Ja. Så sier du, Aksel Hennie skal spille i en ny norsk film. Ja. Spille Homse. Ja. En norsk Brokeback Mountain. Ja. Eller Gallepikken. Det synes jeg blir platt, jeg. Jeg synes ikke det funker.
Nei, du gjør ikke det. Nei, så jeg lurer på om vi bare... Eller jeg stryker den, jeg. Ok. Og så stryker jeg den Bernander også. Og så, du stryker begge? Ja, så bare finner du på noe nytt. Du er veldig flink også, det går fint, det. Men har du lov til å stryke vitser, da, tenker jeg på? Jeg er avsender for programmet. Ja. Jeg er programleder. Jeg står foran skjermen. Eller... Ja, ja. Men jeg skriver vitsene. Ja, men jeg er avsender. Ja, men jeg skriver vitsene. Ja, men jeg er avsender. Jeg snakker med Bjørte om det. Du kan snakke med Bjørte om det. Jeg hører Bjørte. Nei. Ja, men Christer Falk, hør nå på meg. Jeg vet at du representerer tungtvann, og at vi sikkert ville fått masse seere på å ha de med hos oss. Men poenget, i dag er det ikke plass til det som er greiene, Halla. Men... Ja, jeg vet at jeg lovte deg på Puff Daddy Nærspill at de skulle få være med. Ja, jeg vet det, men i dag er det ikke plass. Da skal Tungtvann heller få være med neste gang, ikke sant? Ja, det blir bra det. Sitter Tungtvann nede i fjernsynsresepsjonen nå? Men faen, det er jo ikke mitt problem. Hva sa du? Jeg sakker kakken til deg også. Har du noe til oss i kveld, Martin? Det har jeg. Kriminalitet var jo tema, så da prøvde jeg å klekke ut noe i Singapore. Vi var der med Jaga nå i forrige uke. Men det var jo veldig lite inspirerende. Der er jo ingenting å hente. Så jeg måtte basere det på for eksempel alle skilt og sånn rundt i byen, som er for eksempel tyggis, ikke lov. Du tygger tyggis, ja. Og i alle fall ikke spytten ut. Nei. Sykling i parken. Aha. Ikke lov. $1,000 i bot. Det, bjelle. Jeg hører bjelle. Bungee jump. Ja. Ikke lov. Er det forbudt? Forbudt. Narkotika. Dødsstraff. Ja. Og det er liksom blå. Og homofili, det er ikke lov å bo der hvis du er homo. Så da mekka jeg noe ut ifra det. Som er cirka sånn som... Er dette låta eller noe? Den begynner. Ok. Det er dyrt. Det er jævla, altså. Det er jævla. Smellet der er jo dritkult. Ja, det er veldig kult. Det er tøft alltid sammen, Martin, men vi må kutte det. Ja, vel? Ja, vi har Kjell Alrik Schumann. Han kommer til oss i kveld. Og jeg vil ha mest mulig av han i vårt program. Ja, men altså, dette er jo et musikalsk innslag. Vi kan ikke bytte ut... Ja, men Kjell Alrik Schumann spiller jo saksofon. Så hvis vi kan få det inn på noen som helst måte... Så mener han skal spille her? Altså, han skal spille? Okay. Aller helst. Ja. Har du noen tanker om det, Martin? Ja, jeg har bare den. Kampen han i skjær. Hei, Mari. Hei. Hei. Halla. Hæ? Hundegreie? Ja. Kult. Ja, helt fint det. Det var den jeg hadde tenkt å ta ut, Labbitus. Er det Labbitus? Det er ulovlig å bruke. Det er Geir Børsen som eier det. Ja, ok. Ja. Hva mer er det han eier? Eier han smurfene, liksom? Å, jeg trenger smurf. Nei, du får ikke lov til å ha en smurf. Lag din egen smurf. Ja, for han har copyright på det, er han ikke det? Jeg synes det er så dumt. Men hva skjer når han er død, da? Men han er kanskje død? Nei, nei, det er Odd Børresen som er død. Nei, han er ikke død. Jeg føler meg så utrolig utenfor NRK. Gjør du det? Fordi alle driver ta hardere stoffer, og det er ikke jeg. Jeg har ikke prøvd det. Alt er hardere stoffer? Har du prøvd det? Nei, det er jo sikkert ikke. I hvert fall sporten. Du ser det på dem. De har fargerike klær. Prater høyt hele tiden. Kjempeselvsikre. De jobber hele tiden. Sportsresultatet. Er det den bilen skal være? Den? Skal jeg øyne til siden? Ja. Det er litt sånn. Da ser jeg litt sånn. Hei. Det er bra. Jeg stiller artig spørsmål. Skal du ta intro nå, eller tar du det etterpå? Jeg vil helst ta tøyene på Grønland T-banen baki der. Undersøkelse viser at 84% av nordmenn foretrekker å snakke om sex med kjæledyrene sine i stedet for en venn. Poco Loco. Men så ser vi hva de svarer. Come on! Unnskyld, frue. Hva er din største seksuelle fantasi? Nei? Har du kjæledyr?
Hva? Har du kjæledyr? Ja. Foretrekker de oral eller analsex? Nei, det er ikke det fleste. Jeg får helt noia. Jeg orker ikke. Men vi... Det er jo bare unge. Vi kan gå bort der og filme der. Nei! Seriøst? Jeg orker ikke. Jeg får ikke lyd eller noe. Det er bare bråk. Har de gått nå? Kan ikke bare vinke? De liker det. Du er jo hund. Du fikser det her, ikke sant? Ja, ja. Ja. Så lenge de ikke er noen unger. Da. Har du hund eller katt? Har du hund eller katt? Nei, jeg har ikke. Å, nei. Ok. Jeg har ikke det. Takk. Takk, takk. På muslim er lov til å svare på sånne spørsmål? Ja, ja. Unnskyld. Hei, kamerat. Hei. Jeg vil ikke. Nei, men bare gå på neste. Hei, frue. Hva er din største seksuelle fantasi? Oi! For å si det sånn, det er vær å filme i Irak, så du skal ikke klage. Nei. Dette er jo bare Grønland. Unnskyld, har du kjæledyr? Dette fett. Careless Whisper og Kampen Janisjar. Og Kjell Alrik Schumann, han står der som Tore står og markerer. Jeg skjønner hele opplegget, og jeg synes bare at jeg har bare veldig, veldig dårlig følelse på dette her. Og jeg synes dette her er ikke bare kritisk til Schumann i det hele tatt. Dette her er ikke Viggo Johansen måtte å tale på. Dette her er bare en ren hyllest til en kappkiller. Vi vil jo lage grensesprengende TV-steiner, ikke sant? Jeg vet at Kjell Alrik Schumann er en drapsmann, men for oss så er han først og fremst en kjent jazzmusiker. Ja, men det er to strippere som er ikke det politiuniformer. Det er jo helt uestetisk. Du mener uetisk? Uestetisk eller uetisk, det er bare ikke bra. Dette her kan ikke jeg være avsender for, og det håper jeg du skjønner. Ja. Du, vi tar jo bare ett skritt videre. Han spilte jo i Dagsrevyen. Han er jo kjendis! Jeg husker en okse som ble fornærmet hver gang jeg ikke satte meg på hodet på den og ville ri fra den ene siden til den andre. Ja, det er sant. Bare stopp det der, Bari. Ja, dette er bra TV, altså. Kult, ikke sant? Hva synes du også? Jeg synes det er liksom, det er fint, det er gøy og edgy og sånn, men jeg synes det er litt rart at dette er helt off-topic, da. Altså, det har ingenting med kriminalitet å gjøre, som vi ble enige om skulle være en rød tråd i sendingen, som vi snakket om i dag tidlig. Det har ingenting med det å gjøre. Og det er mulig, det er bare meg og jeg, en dum programleder som ikke vet bedre. Jeg reagerte litt på det. Altså, det blir jo som om Urix, for eksempel, skal ha en anmeldelse av den nye plata til Postgirobygget. Det er vanskelig å linke det da, i sendingen. Ja, for du ser ikke linken mellom dette innslaget og programmet. Jeg ser ikke linken. Steina, det er ikke noen link. Og det er poenget, at det ikke er noen link. Men dette er Skavlan, da. Han sier jo hele tiden bare, nå skal vi over til noe helt annet, så det kan vel du også gjøre? Ja, vi skal fra å snakke om voldtektsforsøket på Marianne Aulie til noe helt annet. Driver du å stryke Tore sine vitser? Ja, men det funket ikke. Altså, det er greit at han har kommet til deg, men det var ikke morsomt, og det var platt, og det var kjedelig, og jeg gidder ikke. Hva var det som ikke var morsomt? Få høre. Ja, men poenget var at Aksel Hennie skal spille homo i en ny film, og så tenkte Tore sånn, ja, hva er norsk Brokeback Mountain? Og så sa Tore, gallepikken. Ja. Det er jo dritmorsomt. Det er ikke morsomt. Det er dritt. Er du klar over det? At Tore, han er utdannet og ansatt her for å skrive freshe vitser? Ja. Ikke sant? Folkelige freshe vitser som treffer et ungdommelig publikum. Ja. Og det gjør han. Han klarer den jobben her. Ja, men hvem er det som skal stå på skjermen og servere dette her? Jeg er jo avsender for hele programmet. Jeg må jo kunne stå inne for det jeg sier. Altså, jeg må kunne gå gjennom manus og redigere det. Og det håper jeg må ha respekt for, altså. Steinar, du er vår posterboy, du. Det er du, ikke sant? Ja. Vårt ansikt utad. Jo. Er det jo. Vår kontakt med publikum, det er din jobb. Ja. Skal vi ha første sending i kveld? Hva slags program skal vi lage? Jo, vi skal lage et program for unge folk som engasjerer, provoserer og motiverer et oppegående publikum. Nei. Faen, Steinar! Nå må du følge med i timen. Vi skal lage TV-historie, vi skal skape overskrifter, og nå skal vi kline til. Ja,
Ja, nu måste du vara liksom on the hook här. Nu måste du följa med, inte sant? On the hook. Ja, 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 okej. Där ska vi vara. Ja, jag ska vara där. Var du där? Vadå? Nu måste du följa med. Okej, grejt. Jag ska skärpa mig. Yes. Hej. Hej. Hej, Carita. Hej, Carita Dettmannen. Hej. Ja, Bjarte. Velkommen. Takk for det. Du ser strålende ut. Synes du det? Ja, det synes jeg. Har du fått telefonnummeret mitt? Vil du ha det? Jeg har nå kanskje ikke behov for det for dette programmet her, men vi blir vel kanskje ferdig nå etterpå, forstår jeg. Ja, ja, det gjør du. Ja, ja. Ja. Er du single for tiden, eller? Om jeg single? Ja. Nei. Nei, nei. Hva du tenkte på? Nei, jeg ikke single, jeg helt. Nei, no. Nei, ingenting. Jeg skal følge litt sminken, jeg. Ja, ok. Ja. Mm. Tomtvann, jo. Hallo, pappa. Takk for sist. Gratulerer med nytt show. Ja, takk for det. Hallo. Hva faen det her for noe? Det tomtvann. Jeg kan skjønne på deg sin. Hallais, hallais. Hva dette her for noe? KIK. Hva gjør dere her? Vi skal jo spille her. Jeg snakket jo med manageren deres tidligere i dag. Poenget, dere skal ikke være her i dag. Dere skal komme igjen neste uke, ikke sant? Neste uke? Det ikke noe neste uke. Da vi oppløst. De har siste konsert i morgen, ikke sant? Kjempebra. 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 Men det du som han Bjarte, sant? Det meg, ja. Ja, men da det jo du som har invitert oss hit. Jeg sa jo til manageren at jeg vil ikke ha dere her i dag. Vi har Kjell fucking Schumann i dag. Han skal spille her. Hva vil vi ha? Vil vi ha Schumann, eller vil vi ha fucking tungtvann? Nei, det vil vi ikke. Vi har presset inn dere i en sånn sinnssykt tight schedule. Vi skal spille fucking 5 konserter på 4 dager. Vi har nok å gjøre med å forberede oss til Oslo Show i morgen, så kommer du hit og gir oss masse tull her. Det er siste TV-opptreden din kommer til å gjøre noen gang. Det er jo hos oss. Kjempebra. Det blir ikke noe av det her. Bare for å si, Martin, en ting. At jeg er faktisk litt skuffet over deg. Jeg trodde ikke du drev å menge deg med sånne... Du er jo en jazzmusiker. Menge deg med sånne røyking, narkogangsterfolk. Hva faen? Kompis. Hva det du holder på med? Du oppfører deg ordentlig. Du kan ikke komme her og ta en sånn tone til oss når vi har brukt tiden vår her. Unnskyld, beklager. Jeg skjønner ikke hva du sier. Jeg skjønner faktisk ikke dialekten. Hva faen er dette? Har du skutt noen? Har du det? Har du skutt noen? Det er farlig nær at du blir den første nå hvis du ikke skjerper deg. Åh, du husker du gjør noen sånn gangsta-greier på meg nå. Den skal ut hele gjengen her nå. Fuck off hele gjengen. Det det som det handler om her. Hei! Men dette... Hva skjer nå? Dette her er... Jeg beklager. Hei, Bjarte! Hei! Hvordan går det? Det går kjempebra. Ja? Vi har det showet på gang nå. Altså. Det nye der, ja. Ja, dette kommer du til å like dritgodt. Altså. Ja vel? Ja, vi har Marianne Auli i dag. Og så har vi Carita Bekkemedlem. Flott dame, vet du. Yes, og så har vi Kjell Alrik Schumann. Han skal spille saksofon med Kampen Janisjar. Nokas? Yes. Han raneren? Ja. Nei, det er rett og slett dritt. Skal ha med det. Dere må tenke ungt. Ja. Nytt er det dere har lovet, ikke sant? Se fremover. Helt enig. De gamle kriminelle. Steinar som ville ha Kjell Alrik, vet du. Steinar, ja. Tenk meg, hva er det som går av da? Aner ikke. Var det opp til meg? Ja. Så vil jeg gå for noe litt mer sånn pop-aktig. Noe ungt, ikke sant? Ungt. Nytt. Yes. Ikke det der surre der. Skal vi ta en øl en dag? Øl? Ja. Du og jeg? Ja. Hva er den det? Ok. Nelson Mandela blir satt inn som president i Sør-Afrika. Ja. Nei, det er feil. Ja. Veldig bra. Man kan få litt mer buss, så er det perfekt. Ja. Ja. Estonia sank. Ja. Ah, var det også 94, ja. Ah, kjempekult. Det ble bra. Kult, da var det. Altså, i Norge i dag så er liksom... Programledere er liksom popstjerner da, og det blir jo helt feil. Se på Skravland, sitter på fredagskvelden og jasser seg opp da, sånn der, jeg er fredagskongen, og jeg er flink til å tegne vitsetegninger i Dagblad, og jeg er sammen med Maria Bonnevie, og jeg kan få kjendiskjæreste jeg også, hvis jeg vil det, det er ikke noe problem det. Jeg synes liksom, jeg ser på Thomas og Harald da, det er helt uinteressant hvem som er best av Thomas og Harald. Så du skulle knuse dere steineblokkene på fredag? Mm. Fy faen. Synes det morsomt, jeg. Synes du det morsomt? Ja, det morsomt, ja. Det skikkelig dritt. Tungtvann? Hvor ble det tungtvann? Tungtvann? Du kastet det på huet og revet ut for
Du har palmet dem ut. Faen. Åh, det var dumt. Åh, det var jævlig dumt. Men vi har jo fortsatt et musikalsk innslag da, med Kjell Aldrich og Kampen. Så nei. Schumann ut, Schumann ut. Schumann dritt. Schumann dritt? Schumann dritt. Ok. Hva, da sliter du litt da, hvis du ikke har noe. Sliter, nei. Jo, du... Nei, sliter ikke jeg. Jeg sliter ikke, Tore. Jeg sliter ikke jeg i det hele tatt. Hvilken sliter? Fuck, hva gjør du da? Nei, jeg har kontroll. Jeg har kontroll. Vet du hva? Hallo? Hei, hallo! Velkommen. God dag. Thomas Alsgaard, så hyggelig at du kunne komme til oss. Ja, det, jeg gleder meg veldig, altså. Jeg er spent, da. Jeg vet ikke så mye om hva som skal foregå. Nei, vi skal... jeg skal ikke si så mye. Jeg snakker egentlig ikke så mye med gjestene før sendingen. Så det er egentlig litt dumt at vi møtes her i det hele tatt. Okay, men går det bra? Det går kjempefint. Ja, vi ikke hører mer. Ok, det var kjempefint. Vi snakker sånn. Vi gjør det. Jeg gleder meg. Ja, jeg også. Kjempebra. Ok. Vi ses. Ha det. Ha det. Hvordan tror du det hadde blitt hvis jeg skulle begynt å sitte, eller gå på en slottsmiddag med sponset kjola? Da hadde det blitt festlig. Så da hadde denne kjoledebatten vært en mild bris, regner med. Ja, men det, jeg synes bare det så jævlig døft av Klaus. Da. Så han skulle sladre videre om det. Da. Det synes jeg er litt sånn. Men har du fått sponset? Mellom oss er det sponset. Ja, ok. Men får ikke det konsekvenser for det egentlig hvis dette er... Skravla, tror du ikke han har sponset dresser da? Han har det. Kan hende det, jeg bare spør, jeg blir litt nysgjerrig. Er den slankende, synes du? Jeg synes du er utrolig flott, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg så jo disse plakatene kom inn da, så han var jo bare... Ja, du var fin. Det er liksom Vigeland-aktig, det er liksom rett inn i your face. Ja, var litt unorsk da. Ja, det blir spennende det. Hei, Lene. Hei. Velkommen. Hyggelig, takk. Så fantastisk at du kunne komme. Takk for det. Super. Vi går inn her. Ja, vi har jo gledet oss til at du skulle komme i hele dag. Så hyggelig, da. Steinar er jo kjempefan av deg. Åja. Så dette kommer til å bli kjempebra. Ja. Så du bare er deg selv, du. Vær sexy og kort, sånn som du pleier å være. Så blir dette helt topp. Studio er rett her borte. This is it, Steinar. Yes. Nå skal vi lage TV-historie. I know. Er du klar? Yes, første sending. Ja. Er det bra stemning? Ja, kjempestemning. Fullt publikum. Ja, så kult. Okay. Hvem er best? Jeg er best. I'm the best of the best of the best, sir! Bjarte, Lena Alexandra er klar på bordet. Flott. Hva var det for noe? Lena Alexandra, hun skal spille med. Boobs are okay, sammen med Kampen, Janisar. Hva skjedde med Schumann? Vi skulle jo ha Schumann, jo. Glem Schumann. En lang historie. Men jeg gikk å åpne med Lena Alexandra. Altså, hun er jo bare... Er du klar over at hun er en av Norges største popstjerner etter A-ha? Nei, det er ikke sant. Hva slags show er det vi skal lage? Er det et talkshow eller er det et freakshow? Nå må du slappe av. Nå blir det små forandringer i programmet, og det må du takle, ikke sant? Ja, jeg takler det. Er du liten, er du vel? Nei, er du en liten fitte? Åtta! Nei, ikke en liten fitte. Nei, ikke sant. Okay, greit. Vi får bare stille oss om. Jeg har bestilt fettsuging til deg. Hva? Nå? Nei, neste uke. Ok. Okay. Yes. Er du klar? Ja. Sparker klokken!